Josefine, og i dag er jeg på fotoshoot med L. Bli med! Hun er veldig sånn håpløs romantiker, og det tror jeg jeg er. Og så er hun glad i vennene sine, og passer på vennene sine, og opptatt av moral. Jeg tror ikke jeg er så opptatt av liksom, like moralsk kompass som Nora, men jeg prøver å liksom, ta riktig valg jeg også. Mitt beste skamøyeblikk tror jeg var når alle vi jentene har fiksa den russevanen Lost Losers, og vi bare kommer inn og roper Sana, og hun sitter der med hele den Pepsi Max-gjengen og tror at alt går dårlig, og så kommer vi og viser at vi er der på hverandre. Ja, det tror jeg er mitt favorittøyeblikk. Det viktigste skal være løs. Kanskje at alt er lov. Jeg synes det er veldig fint med røde lepper, men før skam så gikk jeg aldri med det. Jeg følte meg litt sånn, du vet når du, liksom, når du er sånn litt ung, og så prøver du å ta på røde lepper, og så føler du at du bare har kledd deg ut som en voksen. Det føltes litt sånn først, men så ble jeg vant til det da. Men jeg elsker røde lepper, jeg synes det er veldig fint. Ja, jeg skulle spise to fiskeklokker klokken. Hei!